veldig samspill og for at dere kom og delte dagen. Jeg har noen kort med trommesirkler som kanskje starter opp igjen regnet. Hvis du vet ikke heller. Hvis du er interessert i det, så kan du snakke om etterpå igjen. Si gjerne takk til de som dere sitter ved siden av, som dere kan hilse enda. Og... Ha en herlig 17. mai fortsatt.